hvis jeg skulle svare på spørsmålet om hvorfor Beethovens 9. akkurat nå, her, akkurat her på Nordfjordeid, vil jeg si at vi har alltid hatt lyst til å framføre stykket som gir publikum vårt den største opplevelse. Ting som stykket som av høy kvalitet og som betyr noe for folk. Og Beethovens 9. har en stor betydning for så mange personer. Og at så mange har en sånn personlig tilknytning til et sånt stykke. Og ikke minst fordi den er så en av de største verk som har vært laget. Og for at vår orkester og vår kor og solistene våre så er personlig. One, two! Som man ville ikke kunne ha opplevd en slik forestilling. Og gi ikke minst de elevene på Fjerde videregående en sjanse til å være med på noe som er litt ut av det ordinære. En sjelden sjanse. Til og med folk som går på universitet får ikke sjanse til å synge Beethovens 9. Så det har en veldig sånn betydningsfull innhold, og folk kan tolke det på mange forskjellige måter, og det er blitt tolket på mange forskjellige måter. Men jeg synes også at den kan tolkes på forskjellige måter. Det er det største styrka til dette stykket. Personlig, det er min første gang jeg har dirigert Beethovens 9. Så jeg ser frem til det og presenterer det for vår publikum, fordi jeg synes stykket er som sagt så betydningsfull for så mange folk at det man vanligvis skulle måtte reise til en stor by for å høre, kanskje en gang i hver femte år, får man høre her på vår måte. Og så kanskje ikke med den største orkester eller med den største kor, men opplever det med folk som synger med hele hjertet og med full engasjement, og det er viktig, så jeg synes det er for meg det var klokt.